Hva har vi her da? En stykke kald nordlending. Nei, ikke kald. Det skal jeg ikke ha på meg. Ikke enda i hvert fall. Nei. Men du er kledd for å være? Jeg er kledd for å være. Du ser jo kombinasjon. Ja, Kortbuksa og T-skjorte. Jeg ser bare et lys. Jeg ser bare en veldig bleik nordmann. Blir helt blendet. Og litt brun farge. Litt brun farge, ja. Ja. Det er nok den der spraytan-salongen vi var på i går. Ja, det ble vi enige om å ikke si, men nå er hemmeligheten der. Vi er på tur opp et fjell. Det var vel ganske enkelt å gjette seg frem til. Ikke som helst fjell. Vi fortsetter der du slapp sist. Der du ikke hadde mot og evne til å komme deg opp alene. Så får du nå støtte. Nei, det er sant det Håvard poengterer. I dag så fortsetter vi på en tur som jeg har prøvd meg på før, men hvor jeg måtte snu. Fordi det var for mye snø. Men ifølge Håvard så snudde jeg fordi jeg var stusslig. De pleier å si om nordlendinger at de fryser ikke, de bare blir blå på et tidspunkt. Det er et ordtak. Ordtak er en legende. Prøver å holde meg unna stereotyper, for fallhøyden blir så stor hvis det kan. Hvordan er det å våkne opp og vite at du er nordlending? Det var jo som jeg sa i stad, det starter med et eufori, og så var jeg på do og tisse. Så det er to veldig motstridende følelser. Ja. Kortvarig glede. Nå har vi nådd det punktet hvor jeg er kurert etter gårsdagen. Jeg og Håvard, vi var og spiste middag hos noen italienske venner av oss. Og værmeldingen i dag så ikke veldig bra ut. Så det ble sent. Det var koselig. Men jeg tenkte at det skjer jo ikke så mye i dag, basert på værmeldingen. Men så våknet vi til blå himmel. Da var det bare én ting å gjøre. Våkne opp og innse at vi er to nordmenn, og da må vi på tur. Det er rett og slett ikke så mye annet valg. Men den beste medisinen mot litt mild fyllesyke. Det er høydesyke. Det er høydesyke. Det er 1000 raske høydemeter. Og så er man normal igjen. Ikke minst, det er jo faktisk snart fremme til dagens mål også. Da er det ikke noe stress. Da er det ikke noe stress, nei. Stress ikke jeg. Der oppe har vi målet. Gare de Glacier. Håvard, Ja, kan du si Gare de Glacier på fransk? Gare de Glacier. Bien, si. Nå? Franskmenn i kommentarfeltet, kan dere rate uttalelsen hans? Det er så sinnssykt kult, altså. Sjekk det stedet her. Sånt har dere ikke i Nord-Norge. Nei, Nei. vi har isbre, Ja. men kanskje ikke like imponerende. Men dere har isbjørn. Må ikke du lure kanalen, stakkars. Men på Svalbard har vi isbjørn. Ja, Svalbard er i Nord-Norge. Så jeg har sett isbjørn. Har du sett isbjørn utenfor stuevinduet? Nei. Det er stereotypen om nordlendinger at det går isbjørn rundt i gata. Ja, men folk blir jo lurt, så du må være snill. Jeg er snill. Så ikke Jeg folk reiser til Tromsø og tror at de skal møte på isbjørn. Jeg er snill, det var ikke jeg som fant på det. Det er en myte som kommer fra nord. Ja. Siste push nå, når vi kommer til dagens endestasjon, som er en endestasjon. Det var en veldig tørr vits. Den var ikke morsom i det hele tatt.
Målet er rett til venstre for oss. Men vi har også passert et punkt hvor lufta er begynt å bli tynn. Så nå er vi liksom begrenset litt av det da. Jeg vet ikke helt hvor grensa går, men jeg er vel på omtrent en plass over 2000 meter. Så kjenner man plutselig at hvert eneste steg man tar er litt tyngre. Eller så Håvard sier, man blir plutselig litt mer stusslig. Da er vi her oppe med vår endestasjon. Og da er det bare å klø på seg før kulden setter inn. Og så skal vi nyte en velfortjent lunsj. Så nå har vi gått til den gamle stasjonen som heter Gare de Glacier. Hvordan uttaler man det, Håvard? Gare de Glacier. Meget bra. Som ligger på 2414 meter. Så det er høyt nok. Men vi kommer ikke høyere. Om vi skal høyere nå, så må vi klatre opp Aiguille du Midi. Og det er nok litt mye å be om akkurat i dag. Håvard tar noen fine bilder fra turen. Leter etter fine vinkler ved isbreen. Det er viktig å ta noen bilder så man har minner. Det er jo ikke sånn at man er her så veldig ofte. Hva er det som serveres til lunsj da, Håvard? Ja, veldig fransk. Vi har fått oss pølse. Med ost. Med ost. Litt kontroversielt kanskje, men babybell. Men vi har jo selvfølgelig en liten baguette også da. Ja. Så vi lever godt. Og fransk vann. Ja, vi lever godt. Vi er livsnytere. Den isbreen der er kul, altså. Det er første gang jeg har gått opp hit, sånn at jeg er på høyde med den. Jeg har jo flydd over den flere ganger, men det blir ikke helt det samme. Det er ganske kult det også, men det er litt juks. Det er litt den enkleste måten å komme seg dit på. Ser jo herifra at skal man gå bort dit, da skal man virkelig vite hva man driver med. Da begynner vi på turen ned. Fått i oss baguette, ost, pølse. Og nå er det vel drøyt 2 timer til vi er nede igjen i Chamonix. Da har det kommet en liten regnbyge. Så nå er jo været sånn som det var meldt. Så nå får jeg og Håvard prøve å karre oss ned fjellet. Vi rakk heldigvis opp mens det var bra vær. Så får vi bare overleve at det er litt surt på vei ned igjen. Da har vi kommet oss ned fra fjellet igjen. Det var her vi begynte turen. Vi var oppe der, Gare de Glacier. Ifølge tidsestimatet så skulle det ta 4 timer. Men hvor lang tid tok det faktisk? 3 timer og 5 minutter. Så vi slo tidsestimatet med nesten 1 time. Jeg vet ikke om det er fordi tidsestimatene er litt forsiktige, eller om det bare er vi som er helt rå. Sannsynligvis det siste. Da er vi tilbake i Chamonix. Nydelig tur. Det var ingen selvfølge at vi skulle komme oss ut gitt værmeldinga. Så nå skal vi tilbake på hotellrommet vårt og ta oss en dusj. Og så skal vi ut og spise raclette til middag. Det blir nydelig. Så med det sier vi takk for i dag. Ha det bra. Ses i en annen video. Ha det på bare.